Det er i Brussel det skjer. I dag og i morgen diskuterer EU fordeling av flyktninger og enda flere sanksjoner mot Russland. Debatten er ikke Norge med på. Vi venter til de har bestemt, og så følger vi etter. Er det nå vi skal ta en ny EU-debatt? Det er i hvert fall nå vi skal ta en EU-debatt her i Politisk kvarter. I mange år så har det spørsmålet om medlemskap i EU nærmest vært et ikke-tema. Men Ukraina-krisen gjør det nødvendig å løfte saken på ny. Det sa du i Klassekampen i går, Ine Eriksen Søreide, som er leder i Stortingets utenrikskomité. Vi vet jo hva du og Høyre alltid har ment om EU, men fortell oss, hva er det i den nye situasjonen som har endret alt? Det er jo mange ting, og selve konsekvensene av krigen er jo godt kjent for alle lytterne, så jeg skal ikke bruke tid på det nå. Men en av de tingene vi ser veldig tydelig er at EU forsterker og fordyper sitt samarbeid. Det går raskere, det omfatter flere områder, og det gjør det enda mer krevende for land som står utenfor. Og det betyr at konsekvensen av vårt utenforskap blir større etter hvert. Vi er ikke med på de arenaene der vi kan ivareta norske interesser best, og det er jo grunnen til at vi samarbeider så tett med EU som vi gjør. Og nettopp derfor så er det også viktig for oss å si at EU-debatten er en debatt som ikke er umulig å ta nå, selv om det ikke skjer akkurat denne uka eller denne måneden, så vil konsekvensene av det EU vi ser utvikle seg få betydning for Norge på en måte som gjør at vi også må være forberedt på at det kan bli endringer, det kan bli mindre innflytelse for Norge, og det mener jeg i sum vil ivareta norske interesser på en dårligere måte. Hvordan føles det for det ene regjeringspartiet som garanterer at Norge ikke skal bli EU-medlem og stå på gangen og følge etter alle de vedtakene som EU nå gjør? Marit Arnstad, parlamentarisk leder i Senterpartiet. Når det gjelder flyktninger og humanitært arbeid, så har vi jo lang erfaring for et europeisk samarbeid. Og det synes jo Senterpartiet er positivt at Norge er med på. Men det det nå handler om er jo egentlig om du skal starte en ny debatt om medlemskap i EU. Høyre har jo bestandig vært for medlemskap i EU, og de benytter jo nå anledningen til å trekke fram det problemstillingen. Det må i tilfelle bli en mye bredere debatt enn det, den inngangen jeg ser at Eriksen Søreide legger opp til her. For det er jo en debatt som handler om arbeidsliv, om energi, om folkestyre, om egen valuta, om naturressurser, om distriktspolitikk. Altså det er jo mange, mange valg som da i tilfelle må tas. Når det gjelder forsvars- og sikkerhetspolitikken, så mener jo Senterpartiet at vi har vårt militære sikkerhet knyttet til NATO, og at det er det som er det mest sentrale for Norge. Og der har jo Norge vært en aktiv part siden 1949, og det må vi jo fortsatt være når det gjelder det spørsmålet. Men vi er forberedt på en EU-debatt. Vi synes kanskje timingen er litt spesiell, fordi at det er i den krisetida vi nå er i, så burde vi kanskje konsentrere oss først og fremst om å håndtere de aktuelle problemstillingene knyttet til den krisesituasjonen som er i Europa. Men i den krisesituasjonen så har vi blant annet en justisminister som har anklaget utenriksministeren fra Arbeiderpartiet til å være for lite aktiv i Team Europa, som hun sier. Selv har hun vært i Brussel og diskutert, men ikke vært med på beslutningen om flyktninger, for eksempel. Men altså, det er helt åpenbart at vi må samarbeide med europeiske land på denne type spørsmål som angår flyktninger og humanitært arbeid. Det har vi bestandig gjort. Og hva er fordelen med å sitte på gangen? Det at du har en justisminister som er aktiv i forhold til det, er veldig bra. Det er veldig viktig. Så er det også sånn at Norge i en del av de problemstillingene må gjøre noen egne vurderinger. Det har vi også vært opptatt av. Det gjelder blant annet spørsmålet om stenging av luftrommet, det gjelder spørsmålet om Barentshavet og fiskeriforvaltning, det gjelder søk og redning i Barentshavet. Vi gjør både egne vurderinger og vi samarbeider med de europeiske landene. Og det synes jeg er helt naturlig, men at derfra å gå til en EU-medlemskapsdebatt, det er et helt annet steg, og det omfatter en helt annen og mye bredere debatt. Søreide, ville en høyre styrt regjering ha håndtert samarbeidet med EU annerledes i disse dager? Vi vil jo sørge for å være veldig tett koblet på der vi kan, og for oss er det jo viktig å peke på at det er konsekvensene av utviklingen i EU vi nå ser, som gjør det nødvendig å diskutere dette spørsmålet på nytt. Det er jo nå 30 år siden snart vi hadde EU-debatt sist i Norge. Og jeg tror men det Marit Arnstad... Men hadde dere gjort det på noen annen måte? Eller synes du, altså Arnstad sier jo at de samarbeider jo utmerket med EU, det går bra.
Ja, nu kan vi si at dette jo på mange måter det geopolitisk optimalt verste tidspunktet for den regjeringsplattformen vi har i dag, som vi utrede løsere tilknytning til EU og tettere samarbeid med Russland. Og det at vi nå for eksempel skal bruke ressurser på å utrede hvordan andre land utenfor EU har håndtert sitt utenforskap, som altså Storbritannia og Schweiz, føles jo helt meningsløst i den situasjonen vi nå er. Og det føles også ganske meningsløst, fordi nå jo i tillegg Schweiz, det sveitsiske parlamentet har jo bedt regjeringen å utrede EØS-medlemskap for Schweiz. Men mitt poeng følgende. Nå går utviklingen i EU så fort at det helt naturlig at det også diskuteres i Norge, for det kommer til å påvirke vår evne til å ivareta norske interesser. På akkurat samme måte som NATO-debatten i Sverige og Finland nå har fått ny fart. Og jeg vil bare understreke en ting som jeg mener viktig i denne sammenhengen. Vi kan gjerne snakke om de områdene der vi ønsker å samarbeide tettere med EU. Det er mange områder, og det er viktig. Problemet kommer til å være at EUs kapasitet eller båndbredde til å håndtere samarbeid med land som ikke ønsker å være med fullt ut, kommer til å bli veldig mye mindre, fordi de øker tempo og fordypningen i samarbeidet med de landene som EU-medlemmer. Da blir vårt utenforskap verre. La Marit Arnstad få svare på det. Er det noe man skal bruke tid på å studere hvordan Storbritannia oppfører seg? Altså, jeg synes kunnskap om hvordan andre land løser sine forhold knyttet til Europa eller til naboer rundt det, og ikke noe bortkastet kunnskap, er bestandig fornuftig. Men det som Erik Sørede sitt poeng er vel at kommer EU til å bruke mer tid på alle som vil ha ulike særordninger utenfor? Jo, men altså, det da må du også spørre seg om hvorfor skal du sette i gang en EU-medlemskapsdebatt midt i en periode som der endringene skjer så raskt, og der du må løse kriser på løpende bane. Veldig mye av det vi ser nå av endringer i EU-land er jo egentlig ikke EU, men det er de enkelte EU-land, altså det er nasjonalstaten som foretar endringer. De tyske endringene i forsvarspolitikken er Tysklands endret prioriteringer. Sverige og Finlands debatt om NATO er Sverige og Finlands debatt om NATO. Synes du det bra at de tar den debatten om NATO? Jeg synes det er veldig interessant. Jeg synes det er naturlig at de tar den debatten. Det synes jeg er rimelig. Men det er unaturlig å ta den norske EU-debatten? Nei, jeg synes bare at vi på en måte, altså vi har jo vårt NATO-medlemskap fra før av. Vi kommer til å få en forsvarspolitisk debatt også i Norge. Den tror jeg er veldig viktig og nødvendig, akkurat som du har i en del av EU-landene. Og vårt NATO-medlemskap er jo ikke opp til diskusjon, det er jo så fjellstøtt. Så vi har på en måte ikke den samme utfordringen, og EU-medlemskapsdebatten i Norge handler ikke om forsvars- og sikkerhetspolitikk i seg selv. Det handler om en rekke samfunnsområder i Norge som vi da må ta stilling til. Og der er på en måte, altså det, Høyre kjører det inn som en sånn forsvars- og sikkerhetspolitisk sak nå, men det er jo en debatt om skal vi ha en egen valuta? Hvilken type folkestyre skal vi ha i Norge? Hvilken arbeidsliv skal vi ha i Norge og ryddige forhold i arbeidslivet? Hvilken energipolitikk skal vi ha i Norge? Hvordan skal vi forholde oss til naturressursene våre, fiskeri og landbruk i tida fremover? Det er en veldig bred og langvarig debatt. Senterpartiet er forberedt på å ta den, når som helst, men vi synes det er litt rart tidspunkt akkurat nå. Så er det. Jeg synes det er et veldig naturlig tidspunkt akkurat nå, fordi omveltningene som skjer i Europa, og ikke minst konsekvensene av de omveltningene, er store og kommer til å merkes godt for Norge. Og enhver regjering må prøve å titte fremover og se på hva konsekvensene av det som skjer er. Men vi er helt enige om NATO-medlemskapet. Det er det ikke noen som diskuterer. Men NATO og EU samarbeider nå stadig tettere for å fordele arbeidsmengden på sikkerhet og forsvar. Det gjør ingenting med vårt NATO-medlemskap, men det gjør noe med vår tilknytning og samarbeid med EU. Utenriks- og forsvarspolitikk er de eneste områdene der Norge ikke inviteres for eksempel til uformelle ministermøter. Vi har et mye mer distansert forhold til EU på det feltet. Jeg tror det kommer til å få store konsekvenser. Jeg har invitert også med Magnus Takvam, som er kommentator her i NRK, nettopp for å snakke om hva EU diskuterer akkurat nå. I dag og i morgen møtes regjeringssjefene i EU-landet, og de skal blant annet diskutere strengere sanksjoner mot Russland, blant annet om olje og gass skal boykottes, russisk olje og gass. Hvor går fronten i den saken, og hva betyr det for Norge? Ja, det er jo et trippeltoppmøte i Brussel i dag med Joe Biden, USAs president, på alle møtene, på EU-møtet for aller første gang, og president Zelensky skal også delta digitalt da, på alle tre møtene i NATO, G7 og EU-toppmøtet. Så det er dramatisk og store spørsmål som blir diskutert, som du er inne på. Når det gjelder EU-møtet, så er det riktig at
De skal diskutere både, skal vi si, økonomisk støtte og bistand til Ukraina, giverlandskonferanse og slike ting. Men som du sier, så har jo USA og Biden tatt til orde for strengere sanksjoner mot Russland, blant annet stopp av import av olje og gass også til Europa. Og der vet alle at det er stor intern uenighet og interessekonflikt mellom de europeiske landene, selvfølgelig Tyskland, som har en 55% import av energi fra Russland. Så det er vel ingen som tror at dette møtet vil avklare akkurat det spørsmålet. Men Norge eksporterer jo olje og gass selv, som er jo ikke så avhengig av akkurat den beslutningen. Hvorfor er dette viktig for Norge? Altså, Norge er jo viktig både som energieksportør av, ja, i dette tilfellet kanskje særlig gass, så vi er jo en integrert del av denne debatten på den måten, men også som konsument. Altså, nasjonen Norge vil jo også få svært store effekter og merke konsekvensene av en forsyningskrise på energi i Europa med økte energipriser og så videre. Sånn at det er nok da mange som mener at det hadde vært en fordel å sitte nærmere de interne diskusjonene der, men det er jo en debatt som dere har her i studio. Et annet punkt som vil bli diskutert er forslag om å forby anløp av russiske båter til havner i Europa, for eksempel, og det er jo også i så fall en sak som der norske interesser er sterkt involvert. Og akkurat det er jo et eksempel på at Norge kan faktisk si nei til noen av de sanksjonene som EU bestemmer. Norge har jo allerede sagt at man ikke ønsker å utestenge russiske fisketrålere, for eksempel, fra norske havner sørede, så det betyr at man har jo et selvstyre, selv om vi følger mange av de sanksjonene. Ja, men vi har jo samtidig ikke muligheten til å være med på å utforme sanksjonene som får konsekvenser for Norge, og det er jo svært få av sanksjonene. Til nå er det bare én som Norge ikke har sluttet seg til, og det gjelder altså hele tidsperioden fra 2014. Så her er jo egentlig spørsmålet hvorvidt vi ønsker å ha innflytelsen eller ikke. Og jeg er litt uenig i det Marit Arnstad sa i stad om at det først og fremst er en politisk endring i de enkelte landene dette handler om. Dette handler først og fremst om en betydelig konsolidering av samarbeidet i EU. EU som aktør står mye tydeligere fram, klarer å bli enig rekordraskt om sanksjoner, har en mye tydeligere framoverlent rolle i samarbeidet med NATO, og selvfølgelig overfor enkeltland. Ok, jeg er nødt til å gå deg til deg nå, for jeg synes ikke jeg fikk noe svar på hva er fordelen med å ikke ha den innflytelsen og stå på. Nei, men altså, jeg har følelse av at Høyre av og til forveksler internasjonalt samarbeid med medlemskap i EU. Og det er på en måte to forskjellige ting. Selvsagt er vi en del av et internasjonalt samarbeid og et internasjonalt europeisk samarbeid, både når det gjelder sanksjoner og også når det gjelder forholdet til humanitært arbeid og flyktninger. Men olje og gass og energipolitikken er jo et eksempel på et område der jeg tror EU vil ha vanskeligheter for å komme fram til en felles holdning. Jeg tror avstanden mellom de baltiske landene og Tyskland når det gjelder synet på russisk olje og gass er veldig stort. Og jeg tror at den omstillingen som EU-land, nasjonalstater, blir nødt til å gjøre i EU når det gjelder energi, dersom du får blokkert olje og gass fra Russland, det kommer til å være enormt. Tyskland må antagelig reversere alle sine beslutninger om å nedlegge 17 atomkraftverk, og de beslutningene kommer til å bli tatt i de enkelte EU-landene, fordi de har ulike interesser, enten det er Tyskland, Frankrike, de baltiske landene eller andre. Sånn er det også for Norge når det gjelder energipolitikken. Vet du hva, nå fikk du siste ord i den EU-debatten, for jeg skal bruke siste minutter på en annen viktig sak i Brussel i dag. Skal Stoltenberg fortsette som NATO-sjef? Da lurer jeg på Eriksen Søreide. Er Jens Stoltenberg viktigere som sjef for NATO nå enn som sentralbanksjef i Norge? Jeg mener han er veldig viktig som NATO-sjef nå, på samme måte som han har vært de siste 8 årene. Og hvis Jens Stoltenberg selv vil, så mener jeg det er helt åpenbart at Norge skal støtte det. Signalene fra allierte er jo også at det legges nå et betydelig press på Stoltenberg for å få han til å ta en forlengelse. Da er det jo også viktig at den forlengelsen blir mer enn bare noen få måneder. For hele poenget med forlengelsen er jo nettopp å skape en stabilitet og en ro, og vise den tydelige forankringen og samholdet som NATO har.
Et eller to års forlengelse, Arnstad? Du har 5 sekunder. Nei, jeg forsvarer sånn som jeg ser det blir svart fra regjeringen i går kveld, at det skal de ta stilling til dersom det blir et aktuelt spørsmål. Og det får de jo da gjøre, så får vi se. Og det får vi vite senere i dag. Takk for nå.